Hei folkens, og velkommen til en helt ny video på min kanal. Før vi starter dagens video, så vil jeg bare noen gang informere om mitt samarbeid sammen med Kickers, en fotballklubb da for barn og unge, der du får månedlige pakker. Der da, månedens tema er da fotballsommer. Og fra denne pakken så vil du da få innhold som en fotballlommebok, en bok med quiz og oppgaver som omhandler fotball, en bok fra videre serie av Tiny Timmy, bare at du skal Finn Timmy, som akkurat sånn som den gamle Finn Willy. En Kickers-plakat med enten Van Dijk eller Leroy Sané. Fotballkortpakka fra Panini. I tillegg til egne fotballkort relatert til fotball-VM for kvinner. Og som alltid, Kickers-bladet. Så hvis noe av dere har hørtes interessant ut, så vil jeg anbefale deg å sjekke ut linken jeg puttet ned i beskrivelsen. Og eventuelt da tegne opp et abonnement med Kickers. Men husk å høre med foresatte først, og så er det bare å kjøre på. Denne rewards-videoen er kanskje det kuleste. I hvert fall, jeg kommer til å laste opp i løpet av FIFA 19. Og kanskje noe av det kuleste jeg noen gang kommer til å laste opp. Nå vet jeg jo enda ikke hva jeg kommer til å få i denne rewards-videoen. Men alt ligger til rette for at vi skal kunne få en ganske hype-video, vil jeg påstå. Vi har nemlig Ultimate Team of the Season som er ut i rewards nå. Dette har vært den mest sweaty, tøffe helga ever i Weekend League. Det har jeg merket, for å si det sånn. Vi har uansett i denne helga slått vårt rekord når det kommer til antall seire i Weekend League. Noe som er helt sinnssykt. Vi skal da komme videre til det, men med tanke på at jeg har slått min rekord, så er det ingen tvil da. Det sier seg selv at vi kommer til å få ganske bra rewards. Før vi går inn i både FUT Champions og Division Rivals rewards, så har vi tre packs allerede lagret her i storen, som jeg bare spart opp til dere. Det er da en 100K-pakke fra weekly, den ene weekly-objektiven. Vi har en mid-icon-pakke, og vi har en Ultimate Tots garantert spiller. Vi starter med 100K-packen, og bare hopper rett inn i det. Jeg har ikke så mye mer å si på noen tidspunkt. Vi skal selvfølgelig komme til Division Rivals, og da Weekend League Rewards'en etterhvert. Fra 100K-packen så får vi ikke noe walkout. Vi får heldigvis en board, og det er en spansk centimid fra Atletico Madrid, som er ved navnet Saul. Så det var din packen. Vi hopper over på da neste pack. Jeg tror faktisk vi starter med mid-icon-packen her. For jeg har egentlig ikke noe sånn, jeg vet ikke hva jeg egentlig vil ha fra, for den kommer ikke til å hjelpe laget mitt noe i det hele tatt, egentlig. Jeg håper ikke at jeg får R9, egentlig, for jeg har Primen. Jeg håper ikke jeg får Hullit, Vieira. Jeg har nemlig Primen til alle dem. Det jeg dermed faktisk håper på, utrolig nok, er Van der Sar sin mid-icon. Jeg har Primen, mid-iconen skal visst nok være bedre. Så får jeg mid-iconen, så kan jeg bare selge Primen. Bortsett fra det så bryr jeg meg egentlig ikke så mye hva jeg får fra den pakken her, så vi bare hopper rett inn i det. Skal vi se. Ok, nasjonen som kommer opp, det er Shevchenko. Ikke altså nasjonen, det er Ukraina, men det er liksom ikke så mange andre enn Shevchenko. Jeg lurer faktisk på, forrige måned, når jeg gjorde base-icon-greiene, så fikk jeg faktisk Shevchenko der også. Så da har vi fått Shevchenko allerede i da base og da mid-icon. Ok, Ultimate Tots, garantert spiller. Vi tar jo gjerne Ronaldo selvfølgelig. Vi tar Havertz, Sancho. Kan jeg bare selge den versjonen jeg har. Mbappe. Ja, rett og slett et bra kort er det vi tar. Jeg vil ikke ha noen av keepere. Det vil jeg absolutt ikke ha. Jeg vil ikke, jeg vet ikke hva han gjør. Jeg vil ikke ha Van Dijk. Jeg vil ikke ha Van Dijk. Spansk. Sarabia. Fader. Det er litt kjedelig. Men greit. Vi tar Sarabia. Jeg får ikke bruk for han her på main-accounten i hvert fall. Det er helt sikkert. Men greit nok. Det var en forholdsvis enkel SPC å gjøre for min del. Men da var det gjort. Vi hopper over på da Division Rivals rewardsene. Der vi da har fått rank 2. Vi kjører på med alternativ 3, som gir oss da 2 ultimate packs. Men vi kjører i gang med packsene med en eneste gang. Let's go, ultimate pakke nummer 1, som da gir oss en walkout. Flott. Det er ikke Team of the Season, det er et vanlig kort. Italia Buffon. Ok. Høyt rate i hvert fall, så det tar vi. Spørsmålet er, hva annet befinner seg i den pakken her? Den Inform. Ja, bortsett fra det, ikke så mye å skryte av.
Da får vi håpe på at den neste Ultimate-pakken også gir oss en, ikke Team of Season, men en walkout. Eller, ja, for så vidt Team of Season også, men da må vi for så vidt en walkout, så det får vi ikke. Kjedelig. Engelsk Kyle Walker. Ok, greit. Division Rivals Rewards, finito. Da har vi det som gjenstår. Det er da for Champions-belønningene. Som jeg nevnt innledningsvis, det her er min rekord i Weekend League. Det betyr at vi har fått Elite 2. Jeg visste at jeg hadde ish nivået inn, for jeg har klart Elite en del gang nå på slutten. Men jeg trodde ikke at jeg kom til å klare det denne helgen her, med tanke på hvor sweaty det har vært, siden alle vet at rewardsene denne uka har kommet til å bli fire, liksom. Men jeg er drithappy for det, liksom. Det var en helt syk helg, og det var artig å få det til. Når det kommer til rewardsene, så er det ikke så stor forskjell fra Elite 3 og Elite 2. Den eneste forskjellen er at jeg får 30.000 coins mer. Altså, jeg går fra 70.000 coins til 100.000 coins. Playerpicksene, akkurat det samme. Team of Season-packen, akkurat det samme. Og 100k-packen, akkurat det samme. Så her har vi playerpicksene våre. Vi har 1 av 5 som vi kan velge mellom. I hver av playerpicksene her, så er det garantert en spiller fra Ultimate Toots. Mest sannsynlig en Alisson, en Oblak, en Sarabia. Noe sånn dritt som det der. Men vi får uansett håpe på at det er noe bra inne her. Altså, FIFA 19 oppsummert i forhold til playerpicks. Wiggling Rewards for min del har vært dritt, liksom. Så det har vært fint å kunne ha på en måte avslutte det med noe bra nå. Vi bare krysser fingrene og håper på at dette kan rette hele inntrykket for FIFA 19 og playerpicks for min del. Kjør i gang med første. Vi starter i midten. Please, vær så snill. Vi var en Sarabia her. Vi fikk den jo i garantert Team Season-packen, så da har vi eventuelt 2 stykker. Men det er ikke sjans at jeg tar noen av de andre, så vi velger å ta Sarabia her. Greit, vi har fortsatt 2 player picks til. Vi går på nummer 3 nå. Please, vær så snill, vær så snill, vær så snill. Her får vi en Alisson. Yes, da tar vi han. Vær så snill, jeg. Vær så snill. Bare gi oss noe bra. Jeg ber dere, liksom. Please. Mest sannsynlig en Alisson, en Oblak, en Sarabia. Noe sånn dritt som det der. Grinder jeg gjennom weekly etter weekly, liksom. Og så er det du får tilbake, liksom. Det er helt utrolig. Ja, vi får bare ta Oblak, da. Det er ikke så mye mer å gjøre. Så vi ender opp med, jeg tror faktisk det her er de 3 dårligste spillerne du kan få. Mest sannsynlig en Alisson, en Oblak, en Sarabia. Ja, greit. Vi har forsovet en siste sjanse på rett der her, eventuelt 2. Vi har 100k-pakke, og så den premium Team of Season-pakken. Ja, vi starter med 100k-pakken. Jeg må få noe enormt bra nå, hvis jeg i hele tatt skal være fornøyd med denne videoen her. Her får vi faktisk en Toots, men mest sannsynlig så er det ikke noe fra Ultimate Toots. Jo, det er faktisk det Oblak. Det er jo en av de dårligste, men uansett, en Ultimate Toots som vi kan ta. Kan eventuelt være noe baken. Så, men med tanke på at det var fra 100k-pakke, så er jeg egentlig fornøyd med den 100k-pakken separat, da. Vi må virkelig ha noe sykt nå, ass. Ok. Ingen annen ting egentlig bak Oblak. Han går ikke for ekstremt mye. Jeg tror det går for mellom 75 og 100 000 en plass. Da har øyeblikket vi har ventet på. Premium Team of Season-pakken. Vær så snill, jeg. Vær så snill. Ja, nei, det blir ikke noe bedre at jeg venter nå. Vi kjører i gang. Kom an, vær så snill. Vær så snill, vær så snill, vær så snill, vær så snill. Kom an. Italia. Spiss. Quagliarella. Det er faktisk noe av det dårligste, men ok, 96 rating. Nå må jeg ta opp her. 96 rating. Hva kan vi få bak her? Please. Come on.
Yes, vi får Havertz. Vi får Havertz. Den redder det litt i hvert fall. Spillerne her totalt er verdt 1,8 millioner. Rett i underkant av 1,9. Men la oss si, da er jeg i hvert fall 1,8. Det er over det. Det kunne vært bedre, men det er Havertz som redder hele greia for min del, liksom. Havertz gjør at jeg sitter igjen med en... Ja, ikke så alt for dårlig følelse i hvert fall. Uansett, det er for slutten på denne videoen. Og mine Elite 2 rewards. Det var en artig video. Det var spennende. Håper du synes at den var spennende. Håper du synes at den var underholdende. I så fall, så legg gjerne en like. Trykk på abonner hvis du vil få med flere videoer fra meg. Så snakkes vi i neste video. Ha en fin dag videre. Ha det bra.